blitt litt av et kaos. I en eksplosjonsartet brann i natt ble store deler av McDonald's-restauranten på Furuset i Oslo skadet. Brannen startet på utsida av lokalet, og politiet har mistanke om at brannen er påsett. Lokalet ble raskt overtent, men ingen personer ble skadet i brannen. Politiet har ingen mistenkte i saken.